Sjekkpunkter på leveranse av tappevann. Sjekk søyletermometer på utgangen av tappevannsveksleren. Den skal stå på 60-65 grader. Jeg står ved kundens blandeventil for tappevann. Her får du 65 grader inn. Her er det 5 grader inn, og du skal ha 60 grader ut her. Av og til så kan den stå og blande inn for mye kaldt vann i denne. Da må du kontakte din rørlegger som får skiftet ut. I tillegg så er det sirkulasjonspumpa på tappevannsystemet. Den må du sjekke at den går rundt. Får du problemer med den, så kontakt en elektriker som får skiftet den.